Det er første søndag I april. Nå jeg ute og prøver å få noe, se om det noen torsk å få. Jeg på vei ut til Ellingårdskilen, som jeg skal legge ut båten, og så se litt om det noe kjøret først, og så kjører jeg ut på en plass jeg vet pleier å få torsk. Så får vi se om det noe. Skulle egentlig vært ute mye tidligere I år, men det har blåst noe veldig, og så I en sånn 14-fots jolle, så det ikke det beste å være ute I alt for mye bølger. Men I dag så det helt nede I 1 sekundmeter ut på her. Den muligheten der, den bruker vi. En liten torsk. Som faktisk huka. Det kjentes litt rart ut. Hei! Den huka såpass at den egentlig under minstemål, men den kastet vi ikke ut igjen. Hei! Men det såret der, det kastet vi ikke ut. Første. Pleier å få fisk litt fortere ut på her egentlig. Ta med noe hal I, det gidder vi ikke. Vi får legge den der. Da ble det 3 stykker da. Jeg trodde egentlig jeg skulle få mer I dag, men der har vi den. Vi har fått sett sel, og det egentlig jævla fint ute. Helt utrolig. Sånn, det var årets første fisketur ut på sjøen. 2 små torsk og 1 sild.
Og torsken ble med hjem. Det var for små I forhold til minsemålet, men når krokene har hektet seg sånn at ikke jeg kan være sikker på at de overlever, så synes jeg det like rett å ja, avlive dem en gang, og så ta dem hjem. Det mat jo. Vi så sel. Det var fint. Det var utrolig fint. Det var nesten ikke sjø ute en gang. Så da det bare å komme seg hjem da. Flåfisk. Flåfisk. Veldig feil. Vi skal fra hjem, og så skal vi ta oss og spise litt fisk. Det skal vi. Så da takker jeg for turen.